Da så dere noen klipp der vi begynte på å få lage de her. Velkommen til en ny video. I denne videoen her så skal vi hive på vinterdekk og felger. Og da trenger vi senterkopper. Jeg fikk ikke filmer når jeg gjorde de ferdig. Det var egentlig bare fordi jeg glemte kamera hjemme. Men det vi gjorde, det var at så det så var det jo maling over alt der, eller lakk. Så vi våtslipte de nede i kar med vatten, 1400 papir og 400 mener jeg. Våtslipte de, og så tok vi på to strøk med klarlakk. Så ble det sånn. Dette er jo vanlig 3D-printet senterkopper, som vi har fått logoen inn i, og som vi lakker etterpå. Så de her tenkte jeg at vi skulle bare lime på felgene, og så hive med felgene på bil. Så de tenker jeg kan få ligge fint her foreløpig. Så kjører vi bilen litt fram, og så hive med dekkene opp på benken her, og så hive vi på de wheelguard. Den prøvde vi jo på Sim Rollers bil for en stund siden. Han er fortsatt kjempefornøyd, så jeg tenker vi prøver det. Begynner med å kjøre bilen frem. Nå, som du ser, så har jeg på meg litt feil klær til å sitte i Audien. Og det er egentlig bare fordi at nå skal vi jobbe. Og det er... Jeg kan se inn i bilen, men jeg tror det er rundt 1 minus ute. 1,5 minus. Så nå er det litt kaldt, men derfor så må man på vintersko. Så ikke vær så dum som meg å utsette så lenge som dette her. Det er alt for sent. Nå har jeg heldigvis kjørt Audien veldig, veldig lite også, kun når det er føret til da. Men vi hiver frem, og så begynner vi. Jeg vet helt ærlig ikke hvordan den wheelguarden fungerer i såpass kalde omstendigheter, så vi må jo bare få prøvd. Og jeg kan finne den her, ja. Her står jo ingenting om hva som er anbefalt sånn sett. 10-15 minutter for at den skal bonde med hjulet, eller for å herde. Men det står ingenting om grader du skal påføre. Men jeg håper det går greit. Altså, jeg tenker det viktigste er at han får lagt seg på, han får herder, vi får ren hinder på hele felgen. Og så tørker vi det av etterpå. Så det er jo egentlig bare en wheelguard sealant is a protective coating that maximizes shine and maximizes the appearance of your wheels. Det vil si at du får egentlig bare mer glans, og så blir det enklere å få av driten, han vil ikke henge så fast på felgene. Her står jo felgene. De har det sikkert satt i en tidligere video. Så jeg tenkte vi skulle hive de opp på benken. Sette på en liten stropp på de. Jeg er så redd for at de skal dette i bilen. Det er nok ikke nødvendig, men det er bedre å gjøre det skikkelig enn å angre på det etterpå. Disse dekkene, det er Westlake dekk. De er levert fra Rasmussen Dekksenter. Tusen takk for deg. Det er sponsor... Presang til oss, eller julegave. Så jeg er sjukt spent på å få prøvd de. Jeg har aldri kjørt Westlake, hverken sommer eller vinter før. Hørte mye bra om de. Kjennes veldig greie ut. Felgen, jeg er egentlig veldig fornøyd. Det var jo... Prøvde vi å sprøyte dere de. Og jeg er ikke noe ekspert på det. Men vi fikk det greit det, synes jeg. Nå er jeg spent. Perfekt. Da det blir dritt bra. Men jeg fikk god hjelp av en bekjent av meg. Han bor faktisk ikke så langt vekk herifra. Så han lagde tegninger og printet ut. Tok jeg bare et mål her, 72 mm. Kunne egentlig ha 73, men ja, jeg tenker mer en halving å gå på, og da er det bedre å ha den litt for liten enn litt for stor. Og hvis du lurte, så er dette her de originale sommerfelgene til Audien. Vi har en god del klipp med de fra tidligere videoer på Audien. Det er så kaldt ut, jeg blir helt varmpust her. Nei, vi har i hvert fall en god del klipp fra de før, hvis du vil se de selv. De var helt greie, men jeg synes de var litt kjedelige. Vi har fått ut at vi lakker de svart, og så kjører vi de i vinter. Nei, først om vi begynner med, vi skal jo montere de felgene i dag. Men jeg har ikke lyst til å få montert de, og det er derfor vi har utsatt oss lenge også. Jeg har ikke lyst til å montere de før vi har fått på senterkopper og hevet på wheelguard. Så vi begynner med det nå. Nå
forstått god stund, 10-15 minutter, cirka. Så er det egentlig bare til å tørke skikkelig av det på alle krinker og kroker. Det skal bare et kjempetunt belegg på. Allerede nå så kjenner jeg hvor sjukt glatt og fin det er. Det er litt sånn som polerer bil egentlig. Skal du få lagt det skikkelig på, og så skal du tørke det av igjen skikkelig etterpå. Så det er jo egentlig basically akkurat samme prinsippet. Da dette vil forhindre, som sagt, det er jo egentlig bare større drit at det skal henge seg, og så vil du få mye mer fyldig og fin glans i lakken. Da er vi ferdig med alle fire. Jeg vet ikke om dere ser det så godt på video, men jeg ser det i hvert fall kjempegodt på ekte. Nå er det mye mer fyldighet i lakken, og så ser de mye mer presentabel ut i forhold til bilen, så den må vi vaske senere. Og da tenker jeg at det er jo egentlig bare å gi gass, fordi vi på de her senterkopperne. Og vi gjør det veldig, veldig enkelt. Men det er jo, altså alt vi gjør nå, det er jo bare testing. Jeg vet ikke om det går, eller om det går veldig bra, eller... Det finner vi jo bare ut. Men da vi gjør nå, tar vi lim på rundt hele kanten her. Legger den nedi, ferdig. Men jeg tror vi skal legge lim nedi her, i stedet for å legge lim på koppene. Jeg bruker bare en billig superlim. Alle superlim er superlim, i mine øyne. Med mindre du skal ha to komponenter, eller epoxy, eller... Så jeg tror denne koster 5 kroner på Biltema, typ. Men de er veldig, veldig gode her også. Den hadde jeg egentlig kjøpt til... Nice. Den hadde jeg egentlig kjøpt til å ha inne i Audien. Men vi må jo fikse noen småplokk inne i den. Men det tar vi en annen gang. Nå må vi få på de fargene her. Kjennes myk ut. Jeg tror han tåler kulden. Og jeg vil anbefale å prøve ikke å få dette på fingrene, for det er... Det står i navnet, det er superlim. Og lime er superbra. Så masse som jeg tar på nå, det er sikkert helt unødvendig. Men... Det har vært masse tid og penger i dette her. Kanskje ikke så masse penger, men masse tid. Nå legger vi den i senter. Der, cirka. Presser vi den litt ned. Og der skal den få ligge. Og sånn gjør vi egentlig bare på alle. Da ser vi at vi får et jevnt og fint lag. Nå er det litt kaldere ute, eller nå er det ganske kaldt ute. Så den vil kanskje ha litt lengre tid på å herde. Men det går fint, for nå må vi etterpå, så må vi begynne på bilen, hive av de fargerne. Så er det på med de offisielle vinterfelgene 2020. Det er ikke noe mesterverk. De er så å si hjemmelaget. De matcher året. Ja, de matcher året 2020. De er ikke strykket, det kunne vært bedre. Men det får være sånn som det, men vi får ta de som de er. Vi klarer oss. Klarer oss til neste år. Ja, ble det laget med lin, da ble det tjukkere og tjukkere for hver ferg som gikk. Men jeg tror dette skal henge mildt sagt greit. Jeg prøver å skru igjen, og så håper jeg at den har holdt seg noenlunde tett som jeg kan bruke den senere. Tviler på det, men det kan jeg prøve. Der lå jeg jo. Sånn, da skal de få ligge og godgjøre seg. Så kjører jeg bilen litt lenger bak. Og så begynner vi egentlig å hive av felgene.
Nå, jeg vet ikke hvordan DK gjør det og pleier å gjøre ting og sånn. Men jeg pleier i hvert fall når jeg først gjør med dekkene, så ser jeg over alt. Kjenner på alle stag, går over og sjekker. Bare ser at alt ser i hvert fall noenlunde i orden ut. Det gjør det jo for så vidt. Dette her, det dummeste patenten på hele Audi. Det er helt krise. Men resten her ser jo ganske bra ut. Da tenker jeg at vi finner fram første dekket. Og så ser vi hvordan det passer. Jeg husker at bak så har vi spacerne ut. Så må vi huske å fjerne de små spacerne, de er 5 mm. Neste år så skal vi kjøpe noen skikkelig spacere. Spacer ut 25 mm framme, 5 mm bak, med skrudde spacere. Så det er viktig å huske at veldig ofte så har du dekk som de er lagd i mønsteret feil vei, eller forskjellig vei. Hvis du ser ofte på dekkene, om vi ser om vi finner det her, så her har du rotation. Den roterer den veien. Det vil si at når bilen kjører, så går hjulet sånn, og i forhold til den, så er det riktig. Det vil si at veldig ofte så har du høyre og venstre hjul på bilen, og da er det greit å sjekke hva som er hva. Og da går både på vannplaning og kjøremønster generelt på felgen. De er jo ikke fine eller noe, men jeg tenker vi kjører de her boltene her ut vinteren. Vi må ha nye der, står du ser hvor slitt det er. Så vi, kanskje vi endrer farge neste år. Hvem vet. Vi må få se om vi skal ha en annen farge eller om vi kjører rød. Her ser du i hvert fall et bilde av hvordan de så ut når jeg var ny. Og da var de veldig, veldig fine. Så jeg håper jo at vi må jo ha det like fint neste år. Forhåpentligvis neste år så blir det mye mer bilkjøring og treff og ja, mulighet til å møte både DK og andre bekjente. Og viktig å huske når du bruker muttertrekker på felger, så ikke bruk den med en gang. Ikke bare sette den på muttertrekkeren og rett inn. Da 70% av gangene så kjenner du til å sprenge gjengene, for da går det skjevt inn. Så ta en par tråder inn sånn. Kjenn at den sitter greit på. Så kan du ta den ut igjen. Gir du da bare med alle. Og så kan du hive muttertrekkeren på. Så altså nå treffer ikke jeg hullet skikkelig. Og da bare roterer den. Hadde jeg hatt muttertrekkeren på nå, så hadde jeg bare sprengt gjengene. Og så hadde vi ikke hatt muttertrekker, eller muttbolt her. Når du har fått de et par tråder inn, så kan du forsiktig ta de litt med muttertrekkeren. Jeg kryssteiter alltid. Da har vi fått på alle fire felgene. Det er litt forskjellig hvordan folk gjør det. Jeg teiter alle inn til nå. Tar jeg meg en tur i bilen, kjører nett ut her, svinger litt og beveger på hjulene og får det sånn til å forriksle seg på plass.
Rygger vi inn igjen, og så etter teite med, og så tar vi oss en god tur. Og så etter teite med etter da igjen. Og det er egentlig bare for å være på den trygge siden. Så vi tar oss og riksler litt på plassen her. Og så ser vi hvordan det kjennes ut. I tillegg til da, når jeg får beveget bilen litt nå, så får senkesettet sette seg. Så den høyden som bilen er nå, det er sikkert ikke den høyden han vil være i etterpå. Vi får bare se hvordan det går. Kjentes jo egentlig greit ut. Jeg tror egentlig bilen vil være i samme høyde, sånn nokelunde. Nå hadde vi jo 20 tommer på sist, med 35 profil. Nå har vi 18 tommer med 55 profil. Så det er jo mindre felg, men det er mer dekk. Sånn som jeg hadde reknet, så burde vi egentlig heve den 3-5 cm. Men hovedrekningen min er nå, sånn som så. Høres ut som noen har det gøy. Kjør fint på veien. Neida. Men jeg tenker med etterteite nå, og så tar vi oss en liten kjøretur. Kjenner på hvordan det kjennes ut og sånn. Driter med dette her, og noe jeg burde tenkt på i sted, jeg burde revet av lappene. For nå er det mye sånn lyd av lappene. Men de går fort da. Så jeg tenker med etterteite. Rydde opp her, de fergene de skal vi sende inn til Rasmussen. Få de en skikkelig god vask, og så får de stå der over vinteren. Jeg har ingen interesse av å sette de ut i carporten her. Så det er egentlig planen for nå, og det hadde vært sjukt jeg hvis vi slapp å stille noe særlig på bil. Da hadde jeg blitt veldig happy i hvert fall. Da har vi kommet oss opp i Eriksen. Jeg har bare lagt i 50-60, og jeg er bare av ren erfaring. Jeg har vært med på å miste et dekk i fart før. Jeg kan legge med et bilde her for så vidt. Men, og derfor er jeg veldig engstelig når det gjelder å bytte dekk og at mutterne skal sitte godt og sånn. Kjørte i 50-60 oppover her. Sitter kjempegodt, tight og fin. Ingen problem med subbing når vi svinger, det hadde vi jo litt før. Og da går jo bare på GT-en på felgene. Nå stikker jo de her ganske mye langt innenfor enn hva de andre gjorde. Men helheten på bilen, for å være vinterstuk, så tenker jeg det er helt nydelig. Jeg tenker det er mer enn godt nok. Jeg er happy. Da gir vi oss for denne gang. Jeg håper dere likte videoen. Det er litt sånn frem og tilbake, men jeg synes det er dritkult at vi har lagd egne Santa-kopper. Lakket felgene selv, montert. Bare gjort alt selv, og da får du mye mer sånn. Altså, jeg føler meg mye bedre når jeg kjører med det. Nå har vi nesten 700 abonnenter. Det hadde vært dritkult hvis vi klarte å bikke 1000 til nyttår. Så vær så snill, hjelp og del. Lik, abonner, kommenter, full pakka. Takk for nå. Fint at du følte med. Peace out.